kan åpne to. Fordi det er jo 24. og 25. inni her. Så dette er 25. Og dette er 24. Og jeg tenker sånn, gidder ikke å åpne en sånn i morgen. 24. Fy faen, jeg ser ikke ut. En British Rose Body Yogurt. Lukter. Og så åpner vi 25. Drops of Youth. Digg. Spennende. Ja, en sånn slags serum. Mornings og kveldserum. Jeg taper litt nå, jeg føler så jævlig tørr. Jeg hadde de her før, for lenge siden. Og da, nå så sitter vi og ser på treningsdiet. God 24. desember. Nå er det julaften, og klokka er nå 2, så jeg skal begynne å fikse hår og sminke meg og sånt, egentlig. Jeg skal i kirken part på 4, så nå står jeg og lurer på om jeg skal krølle håret med rettetang eller krølletang. Så jeg skal starte med rettetang og se hvordan det blir. Selvfølgelig my best i paletten. Wow. Og kjolen. Ser sånn ut. Jeg vet ikke hva jeg synes om håret egentlig. Fordi det ble litt sånn rart. Se om jeg finner ut å gjøre noe annet, kanskje. Nei, jeg vet ikke. Men jeg synes det er et eller annet rart med håret, liksom. Christmas tree. I kirken. Første turen min i kirken på julaften. Jomfru Maria i kirken. Hva synes du? Veldig hyggelig. Kjempehyggelig. Man blir lugn. Man blir rolig, ja. Men du synger ikke da. Det var litt skuffende. It's time for Christmas, and Christmas is my favorite time of year. Nå er det andre juledag. Jeg hadde en veldig fin julaften. Jeg har ikke snakket så mye med dere egentlig, men her er jeg i hvert fall. Jeg tenkte at jeg skulle redigere denne vloggen med sånn nå, og jeg har følt meg så dritt de siste dagene. Altså, jeg er ikke syk eller noe, men jeg tror det er fordi at jeg har fått mensen og litt sånn. Men som en avslutning på denne vloggmusen, så tenkte jeg vise dere mine tre av mine favoritter fra I Love Sweden, eller fire favoritter, for å avslutte året med det. Så jeg kan vise den første favoritten, og det er den her fra I Love Sweden, som er en sånn her PC-veske på en måte. Og den her er så fin. Det er alltid den her jeg bruker når jeg skal frakte PC-en min. Det er også veldig fint å legge PC-en opp når du skal jobbe. Nei, jeg bare liker den fordi den er svart. Og noe som nesten matcher, som også er min favorittting, eller en av mine favorittting som jeg bruker hele tiden, er den her kortholderen fra I Love Sweden, som er superfin med sånn her print, sånn slangeprint-aktig ting. Og så er den bare svart. Veldig simpel. Og den har jeg alltid med meg i rumpetaska mi. Neste ting, den her har blitt litt ødelagt da, den har mistet den delen der, men det er fordi jeg har brukt den så mye. Og det er en sånn case til AirPods
Så et dekksjent AirPods, fordi det både piffer opp AirPodsa, og da kan jeg lett se hvem som er mine. Den beskytter AirPodsa da. Og det siste er det dekselet jeg har brukt den siste måneden. Og det er det her dekselet, som bare er sånn super enkelt, fint beige deksel, som er sånn firkantet, så det er veldig, veldig digg å bruke da. Så det var mine fire favoritter fra Adlo Sweden, som jeg bruker stadig vekk. Så hvis dere bruker koden min AmalieOlsen10, så får dere 10% avslag på alle produktene på nettsiden. Og nå har I Love Sweden opp til 70% på nettsiden på produktene og tingene. Så det er holiday sale! AmalieOlsen10-koden den funker på toppen av 70%, så da får det 10% ekstra da. Så ja, planen var egentlig det at jeg skulle vlogge til i morgen, eller nei, det ble jo ikke det, for den videoen her kommer i morgen, men det er egentlig ingenting som skjer om dagen. Det er kun det at vi slapper av, og nå fra og med dere ser denne videoen, så har jeg ferie frem til 7. januar, som er bursdagen min. Og det skal bli så deilig. Altså, ikke det at jeg sitter og jobber så sykt mye nå i jula frem til nå, eller liksom fra julaften til nå, men det er bare den tanken at jeg må laste opp og må redigere, som bare sitter i baktankene. Og det er slitsomt, og nei, nå skal jeg bare ha full ferie etter den vloggen her, og det skal bli så digg. Så kommer det en video i mellomtida, men det oppdaterer jeg dere mer på. Så jeg tenker vi egentlig bare si ha det nå, ja. At jeg håper alle har hatt en superfin jul, og til dere som ikke har feiret jul, så håper jeg dere har hatt det bra. Hvis ikke dere har hatt det bra, så er det... Så hvis ikke det går over, så går det bedre. Jeg håper i hvert fall alle har det trygt hjemme, og tilbringer tiden med enten seg selv eller folk man er glad i på, enten FaceTime eller folk man får være med. Så håper jeg at korona ikke tar over neste år like mye som det har gjort i år. Jeg håper at vaksinene vil fungere og alt sånt der, og at vi kan komme tilbake til normale tilstander. Jeg kjenner at jeg er så flat om dagen, jeg orker ikke liksom. Alt bare er stress, og alt er slitsomt, for at man kan liksom, man må tenke så mye om hvem man skal være med, og hva man skal, og så må man tenke, nei, jeg orker ikke å tenke engang. Jeg håper alle i hvert fall har hatt en fin tid nå de siste dagene, og så kommer du å ha en bra ferie fremover, så snakkes vi i min neste video. Ha det! Missing someone.